Er vi i gang med en ny uke. Vi står utenfor huset, men nå skal vi se hva noe. Morfar har jo snekkerne på plass. Så skjer noe. Må ikke snekker av? Ja. Riv. Riv? Ja. Det er artig, du vet, riv. Ja, men du river ikke sånn som jeg vil ha revet på ordentlig vis. Når du tar fram ordentlig og banke til. Her er det jo som pirk. Men det er veldig litt pirk, da. Det tenkte jeg kanskje vi skal bygge opp igjen, da. Ja, det skal bygges opp. Grunnen til at vi river her er jo for at vi skal ha rulleskimmelet her. Ja. Så her blir det altså rulleskimmelet med speil. Her blir det litt annet treningsstyr. Her blir det smørebod. Så her blir det en sånn midlertidig løsning, hvorfor? Ja, du ser det. Ja, men får se hvor midlertidig og lenge det blir værende, da. Det blir kanskje like midlertidig som man som bodde i utleiligheten fra før. Ja. Du bodde, skulle bo i 14 år siden, da, så bodde du i 13 år. Ja, det var sånn det. Så her er det full jobbing, så vil du at jeg skal hjelpe deg med noe? Nei, forløpig er det ikke trengt. Jeg går inn og spiser, da. Så har du kontroll, så blir det bæring, og det ser litt hjemmesnekra ut, det der. Det er jo det. Det er inni her, altså. Når du tok av kledningen her, så sånn, må jeg si det ser litt hjemmesnekra ut. Jeg tror de har brukt litt sånn material. De hadde? De hadde, ja. Ja, men sånn er det når man kjøper brukt, skulle du si. Nei, så nå er vi i gang med uka, og det kommer rulleskimmelet her, og litt styrkerom her nå ganske, ganske snart. Nå skal jeg inn og spise litt lunsj her. Nå, ser vi. Her er lastebilen kommet. Står du bare med hendene i bukslomma? Hæ? Her står du bare med hendene i bukslomma. Her du hører det. Blir det plass, da? Ja, nå har vi fått godkjenning på at den greier å få det inn. Ja, men da får vi se om det er godkjent her, da. Vi må bruke mye... Er noe power? Jeg synes de ser litt slapp ut, dere. Ja, den er gamle, ok. Jeg synes de ser småslapp ut. Her blir det fint. Her blir det faktisk jækla bra styrkerommet. Du må ta litt nå. Det er artig det her. Det her blir spennende. Skal vi prøve å løfte litt, da? Lykke til, muskel. Om det er så nå siste du har igjen, du må ta i litt nå. Det er bra jeg går og trener. Trener på impuls, ja. Styrke stadig vekk. Du vet jo vi har hatt noen konkurrenter. 4 ganger i uka. Du vet jo vi har hatt, men du kan jo bare få beleie til meg nå. Mye billigere det. Er det? Bare gratis, du. Ja. Du kan komme hit og trene styrke nå. Men her ser du, du burde vært der 5 ganger i uka. Sant. Nei. Hva har du begynt med nå? Pink Panther i gang her nå. Hva skal du gjøre? Får du til da? Legges belegg her nå. Er du på jobb, mamma? Ferdig på jobb. Ny jobb nå. Så. Her er blir jo det, boys. Hva tror du, morfar? Ja, gjør det. Begynner å skje så mye mølle nå. Dette blir bra, Jonas. Dette blir kjempe. Kjempebra. Det blir rått. Hva tror dere, folkens? Her blir det styrkerom etter hvert. Så den gjør rullersmølla. Skal vi filme litt mer når den er helt ferdig opp og gå. Men nå så er det litt sånn monteringsgreier på den. Så... Jeg har stikket noe ut på rulleski snart også, nummer 4. Her ser dere den mølla begynner å ta litt form. Så jeg skal vise dere skikkelig når det er mer ferdig også. Men... Spent på hva vi tror, da. Det, ja. Hvor typisk. Det er så typisk. Da skal vi ut og trene. Da begynner å regne. Hvor typisk er det? Det har vært oppholds nå i seriøst 2 timer, 3 timer. Og så skal jeg ut, og så begynner å regne. Fy farsken, altså. Det er... størselig, ja. Skal vi se. Hvordan skjer det her nå? Du. Så sånn, ser du det nå? Litt rann. Eller noe, det er i hvert fall endret litt. Her ser dere rulleskimmela. Romaskin. Her er noe sånn til å kjøre litt knæbøy og litt dips. Nå er det å se på vekte, så her tenker jeg bare å holde litt sånn her da. Så jeg tror det her er egentlig mer enn godt nok, og så her blir det da smørebod. Mye litt rot nå, men
Det skal komme smørrebod. Så skal vi gå ned i kjelleren, tror jeg, og se hvordan det har blitt der. Det er ikke helt ferdig å snekre skudd og skru sammen det som skal skru sammen. Så det er litt rota ting, ja, og litt forskjellig som må gjøres. Men vi skal i hvert fall klare å fikse ferdig etter hvert. Jeg spinner til kjelleren. Vi spinner til kjelleren. Og da er vi sikre med kjelleren. Så her er bare sånn, det er jo ikke som dere ser da, det er ikke helt ferdig igjen. Ja. Men her så skal vi ha opp en abilica sånn her, hva heter det? Ribbevegg. Ribbevegg, ja. Men den må kappes litt. Her skal vi ha en benk. Her en skal fylles med vekte. Borti hjørnet her, det er så mørkt ut, og dere ser sikkert ikke noen varer. Her er jo spinningsykkelen min, som jeg blir jo sittende en god del på som restøkte. Og så blir det mye sånn andre. Her skal vi ha slynga, strikk, medisinballer, litt sånn diverse i området her da. Så jeg tror det blir jækla bra når det blir ferdig, men det tar litt tid, så kanskje i løpet av slutten mot uka at vi har en litt bedre oppdatering, at det ser litt bedre ut. Men her er det i hvert fall midlertidig. Så nå har vi vært på fotoshoot og vært og gjort litt diverse, så nå skal jeg trene ferdig andre økta mi. Klokka er kort over 7, så jeg må trene ferdig andre økta mi, og så tror jeg vi snakkes i morgen. God morgen, da er det en ny dag. Hvis jeg ser litt trøtt ut, så er det bare for at jeg har rett og slett stått opp tidlig. Jeg var ute og gikk en tur på rulleskøyter klokka 05.40 i morges. Og ja, det var egentlig det. Og nå er jeg på bad på vei, i bilen på vei til Stjørdal, for jeg skal ha oppkjøring i dag. Jeg skal kjøre opp til prøv å få lappen tilbake, så jeg har en kjøretime nå, og så har jeg oppkjøring etterpå. Så det er egentlig det som er dagens plan. Så blir det spennende å se om jeg klarer det, så... Jeg håper du klarer det. Du håper jeg klarer det, ja. Ja, det håper jeg. Jeg har kjørt ganske mye, så... Det har du. Det er ikke noe tvil om. Så... Men det har heldigvis gått fint, så... Nå får jeg bare kryss fingrene for at jeg klarer å få tilbake. Åh, så gærlig, ja. Jeg klarer jo ikke å holde meg våken. Jeg får bare krysse fingrene på at jeg klarer å få den tilbake, og så får vi ta ting derfra. Jeg er spent. Skulle jeg lykkes da? Hvis det er greit. Midlertidig førerbevis nå. Hvorfor det? Så nå gikk det. Så... Da er det... Bare å sette seg bak rattet igjen, så nå er jeg veldig glad. Nå så er det, tror jeg, en som er enda mer glad, og det er han som sitter bak kamera. Nå slipper han å kjøre meg. Så jeg tror vi skal bare kjøre den trafikkskolebilen bort. Du kjører den bort? Jeg kjører den bort, og så møtes vi på... Nei, så møtes vi på trafikkstasjonen. Og så kjører vi bort hjem. Ja. Den er god. Da ble det førerkort, så... Da kaller vi det snart en onsdag. Nå er det 1 minutt til start. Ish. Så... Det er bra testen i dag. Fått med de raskeste skoene jeg fant. Så får vi se. Jeg tror ikke de er glatt heller. Så det var veldig spennende. Så ser folk klarer jo på seg singletten her. Så klart at når folk har på seg singlet, så er det alvor. Jeg kjører t-skjorte. Jeg er ikke god nok til å springe til å springe singlet. Men alle de som ser den vloggen her som springer singlet, de kjenner vel at de har trua. Jeg har ikke trua. Jeg skal springe der, kan jeg. Så får vi se. Men det er noe trøkk her i benene her. Det er jo det som er det store spørsmålet. Jeg gruer meg. 115 i puls. Det vil si at jeg kunne ha det som måtte starte i morges. Da hadde jeg 115 i puls. Så nå er det 40 sekunder til start. Får vi se om det er nå. Fart. Så da kjører vi bråttesten. Kristian Jakobsen kom opp på 20.33, og Henning Offenstad på 20.18 år. Bra, vi fortsetter flere. Vi skal få flere mål. Og grus er det guttene. Det er godt. Det er godt å slå hans hale som jobber på. Veldig bra. Takk. Wow. Da er det tid for å kalle i uke. Nå sitter jeg og kikker på Formel 1 her, eller går og kikker på det. Så skal jeg legge bort telefonen, så skal jeg kjøre hjem, og så skal jeg ut på ny økt. Så jeg tror det er søndag. Jeg sa at vi skulle ha en positiv holdning, det har vi hatt. Nå er jeg smellsliten. Og Ola tror jeg er enda mer sliten. Jeg gleder meg til en ny vlogg nå. Ja, det er digg. Men det er viktig å alltid være positiv. Det er viktig å alltid være positiv. Så nå skal jeg komme hjem, og så skal vi kalle det i uke. Så jeg tror vi bare sier takk for uka her, og så sees vi neste uke. Det er samlingsuke. Det er en del som skjer neste uke også. Og så jeg skal ta med meg min
splitter nye telefon som jeg kjøpte meg, og film. Skal vi se om det blir bedre kvalitet nå når vi har ny telefon. Ja, vi får se. Så jeg tror vi kaller det i uke, og så ses vi i Torsby neste uke. Yeah. Ha det. Ha det. Ha det.